Jeg skal se dem, hvorfor de ikke forstår. Du spøker. Uten direkte på trammet. De kommer. Hør du det? Vidkun Quisling. Han sitter fengslet i Møllergata 19 og venter på sin rettssak. Kunne du tenke deg å være hans sjelesøker? Jeg sykehusprest. Jeg har ingen erfaring med kriminelle. Han konspirerte med Hitler. Den mannen er verre enn tyskerne. Han var en av oss. Han offret vår frihet for sin egen makt. Det er en skadeskutt nasjon. Folk roper på dødsstraff. Men kunne han hjelpes til en erkjennelse, vil det kanskje være begynnelse på forsoning, også for oss andre. Jeg har handlet utifra min overbevisning. Jeg skammer meg ikke. Jeg er Norges redningsmann. Jeg vet jeg har reddet både Norge og Norden! Retten trenger noe forsoning. Ydmykhet. Den idolsen underrødse peritnemien. Dette er mord. Dette er noe av anklagen mot den bygget på. Ingen kan ta fra meg troen på min sak. Det finnes andre regler i krig. Folk dør i krig! Jeg håper å bli gal. Han gjør rett til galt, og sant til usant. Han trekker deg inn i sin egen logikk, og følger et ord av det, så tenker du at det er han som har rett, og du som tar feil. Du aner jo virkelig ingenting om andre folk. Historien vil vise at jeg hadde rett. Fader. Til i dem. Vi vet ikke hva de gjør.